I dag er det torsdag, og det er 5. desember, som betyr at jeg er 17 år i dag. Jeg filmer ikke dette her på selve torsdagen, men når dere ser det, altså torsdagen 5. desember, så har jeg bursdag, og jeg blir 17 år. I tillegg så er det jo desember, så vi skal gi kalendergaver. Så jeg kommer til å vise dere kalendergaven i slutten av videoen. Så denne uken har vi Ask TVTV igjen, og dere har sendt inn en del spørsmål, så jeg skal bare svare på noen av de. I tillegg så har jeg på meg nisselue, som jeg tenkte å ha på meg hele desember i hver eneste Daily Vloggers TV video. Første spørsmål er: hva er det beste ferieminnet du har hatt? Det må være på denne tiden av året for 3 år siden, tror jeg det er, hvor jeg var i New York på bursdagen min, og det var skikkelig herlig. Det må være det beste ferieminnet jeg har, tror jeg, fordi, hallo, det er New York. Hvis du kunne bytte et liv med en person i en uke, hvem ville det vært? Jeg tror jeg ville bytte et liv med Anna Sofia Robb, fordi jeg elsker henne, og hun synes jeg bare virker så herlig, så jeg skulle ønske jeg kunne bytte liv med henne i en uke. Hva ønsker du deg til jul? I år så har jeg faktisk veldig lite ønsker, så det jeg ønsker meg er alltid det samme til bursdag og til jul, fordi jeg har jo, de er jo veldig close, så jeg ønsker meg en kokebok som heter Manuelas magiske jul. Jeg ønsker meg sånne sokker til å ha i hunterstøvler. Og så ønsker jeg meg dobbeltseng. Eller så ønsker jeg meg litt sånn småting som jeg har sett rundt i butikker. Ja, og så ønsker jeg meg penger, ja, selvfølgelig. Så er det et spørsmål som er på en måte flere spørsmål. Så favorittmat. Favorittmaten min må være tiden, så er det nachos, tror jeg. Favorittgodteri. Jeg er veldig glad i sjokolade. Ellers er jeg veldig glad i smågodt. Og så er jeg veldig glad i potetgull. Favorittdrikke. Hvis dere har fulgt med på min kanal, eller ja, jeg har sagt i noen videoer at jeg ikke drikker brus, så jeg liker ikke noen sånne type drikker, men jo, jeg er veldig glad i sånn vann med smak, sånn vann med blåbærsmak og mango og guava, den er så god. Favorittfag. Jeg går jo på medier og kommunikasjon, så favorittfaget mitt må nok være foto. Favorittfrukt. Favorittfrukten min er veldig vanskelig. Hvis du teller bær som frukt, så må det være jordbær. Og favoritt reality-program. Jeg ser ikke på så veldig mye reality-program, men jeg følger jo med på Paradise Hotel når det går, da. Pynter du rommet ditt i jul? Ja, det gjør jeg. Jeg pynta juletreet på rommet mitt 1. november, jeg. Så hvis du har lyst til å se hvordan rommet mitt ser ut som pynta til jul. Jeg kommer nok til å pynte det enda mer, men hvis du vil se, så har jeg laget en video på det. Så hvis du klikker her, så åpner den videoen seg i ny fane, så kan du se på hvordan rommet mitt ser ut nå. Hvilken klasse går du i, og hvilken linje? Som jeg sa, så går jeg på medier og kommunikasjon, og jeg går i 2. klasse på videregående, altså. Beste YouTube-kanal. Jeg ser på litt sånn forskjellige ting, så innen sånn ikke sminkerelatert. Det var vanskelig. Jeg liker veldig godt Sawyer Hartman sine videoer. Tyler Oakley, Caswell Lee. Og innen sånn sminkerelatert, sånn beauty channel, så elsker jeg MacBarbie. Favoritt i sminkemappa. Jeg er helt avhengig av å fylle inn brynene mine, så min favoritt må være Anastasia Brow Powder Duo. Fargen Ash Blonde. Sånn ser den ut. Så det må være min favoritt. Favorittprogram i juletider. Eller i jula. Vet ikke om det er noe program, men jeg liker veldig godt sånne julefilmer. Og min favoritter er Home Alone 1 og 2. Hva vil du egentlig hete? Jeg skulle faktisk egentlig hete Emma Helene, men så ble jeg ikke hetende sted likevel, og det har jeg veldig lyst til å hete, så jeg tenker å legge til det navnet før jeg blir, eller når jeg blir 18 da. Kan du hilse til Oda Helstad? Helstad. Hei, Oda. Så det var alle spørsmålene jeg skulle svare på.
nå over til kalendergaven. Det er jo egentlig dere som skulle gitt meg en gave da, siden jeg har bursdag i dag. Men så snill som jeg er, så skal jeg gi dere en gave. Det dere kan vinne er den her. For dere som ikke vet hva det er, så er det en leppestiftholder. Det er veldig mange som har spurt meg hvor jeg har fått tak i min. Så jeg tenkte å gi dere en. Så den her holder 9 leppestifter. Så det er det dere kan vinne. Jeg legger alle reglene ned i infoboksen. Så snakkes vi neste torsdag. Ha det!